Nå jeg nesten på taket av Bergen, og jeg gleder meg til å treffe Rune Larsen. Han jo kjent som en kristen, koselig kar, men bak denne fromme fasaden så skjuler det seg jo en politisk rebell. Og her bor han, så nå må jeg rett og slett få banka på døra. Halla! Halla, ja. Hyggelig å se deg. Så hyggelig. Takk for at jeg fikk komme. Var det koselig? Ja. Skal vi opp i stua? Nei, nei, vi skal ned i min lille underverden. Skal jeg gå foran? Ja. Se her, da. Er det mulig? Her er hele din karriere samlet. Her vi. Nå kom inn her. Hva? Nå må komme inn her. Er det sant? Er det mer? Her er vi med. Her er vi. Nei, det går ikke an. Dette går ikke an, Rune. Ja, vi ser. Det funker. Det er ikke sant. Se den. Dette er Rune Larsen slik vi kjenner han. En nostalgisk kar som henger litt igjen på 60-tallet. Vi kjenner han fra samarbeid med Tor Endresen og Helge Nilsen og hans kristne engasjement. Rune har solgt 500 000 plater og har holdt det gående i 50 år som artist. Men det ikke så mange er klar over, er at bak det milde utseendet og det varme smilet skjuler det seg en politisk aktiv mann som startet karrieren langt fra kirke og bedehus. Og det er denne historien jeg nå har lyst til å høre, om tiden før Lollipop, Sissel Kyrkjebø og alle gospelplatene. Du, dette kan bli fint, Rune. Dette kan bli flott. Ja, dette kan bli fint. Jeg savner ikke kaffen, jeg. Vet du hva? Dette må ikke komme på trykk, men min kone sier at jeg alltid er veldig lite høflig overfor gjestene. Ah, du er? Ja. Fordi hun er så flink til at med en gang det kommer gjester, så får de et eller annet. Jeg glemmer det. Beklager. Men jeg husker det. At jeg skulle hatt kaffe nå. Har du lyst på en god kaffe? Jeg lager god kaffe, faktisk. Gjør du det? Ja, faktisk. Altså, jeg har veldig lyst på det. Ja, men så sier vi ingenting til min kone. Nei, nei. Åh, det går. Jeg tenkte at tegninga, den kan ikke være noe problem. Nei, det skulle gå greit. For du ville bli tegner? Det var tegner, så var planen, ja. Det var ett fag på skole jeg fikk S i, det var tegning. Vil du ha rødt eller blått? Rødt. Jeg spør ikke. Jeg skal altså ha en tegning hvor dette er begynnelsen. Ja. Her er du nå. Og så vil jeg egentlig bare se din troshistorie rent sånn grafisk framstilt. Da sier jeg at dette er livet mitt. Nettopp. En livslinje. Ja. Ja. La meg si det sånn at jeg hadde en utrolig bra barndom. Familien min, særlig på min fars side, kom fra arbeiderklassen. Min farfar var kommunist og hadde vært i Moskva. Og følte vel at... Og ateist, eller? Ja, det er mitt inntrykk av han. Altså, og han følte vel at kirken sto på den gale siden i klassekampen. Så vi gikk aldri kirke hjemme hos oss. Men døpt skulle det bli? Ja, for min mor hadde en tro. Altså, hun lærte meg å be aftenbønn, og var veldig opptatt ut av å aldri ta noe for gitt, at vi skulle være takknemlige for det vi hadde fått. Så hun lærte. Så jeg tror nok at selv om ikke hun fant veien til kirken, hun var ingen kirkegjenger, så hadde hun en tro som hun ga videre. Men så skjer det noe med den får en enorm dypp her i 1961, var det da Kuba-krisen var? 62. Var det 62? Takk skal du ha. Takk skal du ha. Det var det tøffeste... Kubakrisen, når verden sto på randen av en atomkrig. Altså, det kunne jo ha blitt slutten. Og det husker jeg for første gang at mine foreldre var engstelige. Og vi skjønte at de voksne var redde. Hva er det med deg og din bakgrunn som gjør at en sånn situasjon for en 14-åring setter seg så djupt? Var du politisk engasjert? Ja, jeg var nok politisk engasjert fra jeg tror jeg var 10 år gammel. Ja vel. Ja. Men når dette skjedde, så fikk det... Det er nesten sånn at du kan si at pilen går nesten sånn.
for det var såpass dyptgripende. Så kom jeg meg opp igjen, men det forandret på en måte livet mitt. Altså det førte til en enda sterkere politisk bevisstgjøring. Fredsarbeidet ble viktig for meg. Jeg ble pasifist og begynte å lese Gandhi. Du hadde bevissthet og identitet som sosialist på den tiden. Ja da, jeg var sosialist. Det var ikke noe tvil om det. Og da begynte jeg å bli interessert i person Jesus. For jeg opplevde han som verdens første sosialist, sant? Verdens første pasifist. Jeg ga han jo alle disse tingene, honnørordene som jeg mente var viktige. Det var jo en måte å nærme seg Jesus på som ikke var noe særlig bra. Men det var min måte å nærme meg han på. Og da husker jeg at jeg stod konfirmant. Og da var jeg liksom positivt innstilt. Men ikke mer enn at jeg hadde sånt forhold til. Jeg gikk litt opp og ned, for å si det sånn. Så jeg gikk nå til konfirmant og hadde fått konfirmantdress. Og så sier han at de som har lyst til å gå til nadverd, for det kunne man gjøre etter man var blitt konfirmert. Og jeg tenkte, ja, kanskje det var noe for meg. Og så sier jeg det til noen av kameratene mine, og så sier de, du kan jo ikke gå til nadverd. Du banner jo så grådig, og du gjør jo sånn, og du gjør jo sånn. Og jeg tenkte, nei, jeg kan jo selvfølgelig ikke gå. Jeg er ikke verdig til det. Og dermed så... Så droppet du det? Så droppet jeg det, og så ble det lang tur vekk fra... Nei. Jo da, vekk fra alt som heter tro og sing. Du sier at hvis du hadde gått til en annen vekk, kunne tingene blitt annerledes? Ja, hvis jeg hadde kommet inn i et annet fellesskap, hvis jeg ikke hadde følt at jeg ikke var god nok. Da ble jeg heller liksom litt aggressiv mot kristendom, holdt foredrag mot kristendom. Åja, hvor gammel er du nå da? Nå er jeg blitt kommet opp i 17 års alderen. Ja. Men så... Og nå har du en popkarriere. Ja, da har jeg begynt. Gryne. Ja, nå har du begynt i band. Og. Ja, 16 år begynner jeg som dansemusiker i Stringer, så vi er på TV. Og... Samtidig som Runes politiske engasjement vokser, skyter også artistkarrieren fart. Rune blir etter hvert et kjent navn både i Bergen og i resten av landet med band som Teen Beats, Black Diamonds og sammen med Helge Nilsen gjør han suksess med The Stringers. Rune begynner også å skrive og skaffe seg jobb som journalist i Bergen, og akkurat det skal vise seg å være et smart veivalg for den unge radikaleren. Jeg kom sammen med en kristen jente. Ja, kom sammen med, altså var kjæreste med, eller? Ja, ja. Kjæreste med en kristen jente som var med i TenSing. Ja. Og ja. Gikk du i TenSing da? Nei, jeg gikk ikke i TenSing, men jeg var journalist og traff denne jenten på dans. Og så oppdaget jeg hvor hun jobbet henne. Så dagen etterpå så troppet jeg opp på arbeidsstedet hennes som journalist. Og sa vi hadde tenkt å lage et reportasje på dette arbeidsstedet da. Det var jo blank løgn. Så ble vi enige om at vi skulle date litt, som det het. Ja, det het ikke det den gangen. Men, og spørsmålet var, hva gjorde vi benytte oss av? Og da var det hun inviterte meg til å bli med på kristne ungdomsleier. Men hele greia med å dra dit var altså denne kjæresten du hadde? Ja, ja. Det var hele motivet egentlig, var sammen med henne. Og jeg hadde ikke så veldig lyst til å reise på en kristenleir på nyttårsaften. Det var liksom ikke der ønsket mitt var. Og så sa jeg at ok, jeg skal komme hvis jeg får holde et foredrag mot kristendommen. Hvis du får holde et foredrag? Ja, mot kristendommen. Og da regnet jeg med at de ville være såpass intelligente at de takket nei til et såpass generøst tilbud. Men så takket de ja, altså prestene der. Så jeg reiste opp og holdt mitt foredrag som het Kristendommens syndefall. Som var på en måte hele kirkehistorien, hvordan denne såkalte kjærlige Gud hadde tillatt så mye ondskap i sitt eget navn. Men det var ditt første møte med et kristent ungdomsmiljø, ja. Et kristent miljø, overhovedet. Sangbønn. Ja da. Jeg hadde jo innbildt meg at de satte bar hele tiden, disse folkene. Men de hadde jo, K5 og KFK hadde jo en takhøyde som passet meg veldig godt. De hadde morsomme innslag, og humoren var stor, og alvoret var stort. Og nå vil Rune ta meg med tilbake til Kvamskogen. Stedet der nyttårsleiren ble arrangert, og leirstedet som kom til å bety en stor forandring i den radikale rockmusikerens liv. Ja, nå begynner vi å nærme oss, tror jeg. Gjør vi det? Ja. Her er det. Dette blå her? Dette her. Her? Det er ganske annerledes enn det var i min tid, altså.
Er det her, Rune? Ja, det er. Det er nesten 40 år siden Rune var her sist. Jeg har fått med meg nøkkelen, vet du. Så vi kom jo inn. Ja. Men dette var annerledes. Dette var faktisk trist. Det er ofte sånn når du møter igjen ting som var stor for deg i ungdommen, så ble det skuffelse. Men dette var til de grader skuffelse. Det var trist. Du, denne nøkkelen går her, da. Ja, men du får opp den døren der. Den går jo her, den. Ja. Oi! Ikke det mange som har vært på en stund. Du, Rune, nå er nesten følelsen at vi tar fra deg en illusjon eller en opplevelse. Du har reist på denne leiren med betingelse av at du får holde et foredrag imot kristendommen. Og er liksom selvbevisst, og du skal på kristenleir og agitere mot det denne leiren er for. Ja, du trodde de skulle si nei. Ja. Men de sa ja. Men her dette kjenner jeg igjen. Her var det... Herfra? Herfra kjenner jeg igjen. Alt dette var sånn. Men jeg bare ser om vi finner kapellet. Ja, det er ikke her? Nei, dette var samlingsstedet vårt. Nei, her var rommene vi bodde i, synes jeg. Rune er fornøyd med foredraget. Han holder mot kristendommen. Men leiroppholdet tar en annen vending enn Rune hadde tenkt. I løpet av den leiren så fikk jeg et annet syn både på de kristne og også på Jesus. Jeg var jo på en måte alltid, helt siden jeg var ung, så var jeg fascinert av Jesus som person. Dette med første sosialist, første pasifist, altså det han lærte. Jesu lære var jeg veldig troddig på. Det var læren om Jesus. Jeg har litt mer problemer med. Riktig. At han er Guds sønn, ja. At han hadde stått opp fra de døde. Det synes jeg var vanskeligere. Gå på vann og alt mye sånn. Så jeg tenkte, nå skal jeg ikke gjøre samme tabben som jeg gjorde når jeg stod konfirmant. Nå gikk jeg inn på et rom, og så ba jeg til Gud. Så hadde jeg sett hvordan de gjorde det på film, at når de ba, så gikk de ned på kne. Det gjorde du. Ikke ned på kne. Du gjorde det. Skal det være, så skal det være. Fra foredrag mot kristendommen. Ja, så derfor bøy meg på kne og ba. Og så husker jeg at jeg kom inn i rommet mitt, og da syntes jeg det var pinlig. At jeg måtte se meg på, så jeg gjorde som jeg hadde mistet noe på gulvet. Og jeg ville ikke bli tatt på fersken i bønn. Men jeg ba, Gud, hvis du er til, så må du bli til for meg. Husker du hvilket rom du bodde på når du bøyde kneet? Nei. Hva? Nei, det gjør jeg ikke. Nei, det... Hva? Det er vel riktig å si at jeg ba en bønn, sier jeg, men... Nei. Det var et av disse rommene her. Husker du ikke hvilket? Nei, det gjør jeg virkelig ikke. Tenk at der skulle stå en sånn plakke. Her bøyde Rune Larsen kne. Nei, her forsøkte han å be. Jeg ikke gjør det å si. Er det sant? Ja, men det gir meg ikke. Jeg må se om jeg kan finne. De har jo sikkert bygget om hele stedet etter de som overtok det. Så. At kapellet er borte? Ja, hva? Ja, jeg tror de har rett og slett... Altså, de som overtok dette har vel ikke noe interesse av et kapell, går jeg fra. Sant? Selv om Rune hadde dristet seg til å be, var det fortsatt en viktig terskel å komme over. Når jeg hørte at alle skulle gå til nadverden, Så husker jeg satt sammen med en kamerat av meg fra Steinkjellerbakken. Og han også var lurt opp i den leiren der. Så han var rimelig sikker på at jeg ikke kom til å gå, så han ble ikke sittende alene. Så når jeg nå reiste meg for å gå frem til nadverden, så jeg at han så skuffet på meg. For da ble han sittende alene igjen. Det har jeg alltid tenkt på, stakker.
Han trodde han hadde én på sitt lag som ikke gikk den andre. Og så reiser han meg og går. Og når jeg kommer tilbake igjen, så er han ikke lenger der. Da har han gått ut av kirken, eller ut av kapellet. Så jeg fikk ikke snakke med han etterpå, men jeg tror han følte jeg sviktet han. Nå var ikke vi to lenger. Og det gjorde du etter at du hadde prøvd å be opp på rommet? Ja. Den bønnen på rommet var en type klargjøring for nadværen? Ja, det var nok det. Om du skulle eller ikke skulle. Ja, det var nok det. Skjedde det noe der med deg? Nei, altså, det var det. Litt skuffende. Litt skuffende opplevelse. Ja, vel. Ja, det var ikke lys, det var ikke engler. Ikke det hele tatt. Ikke en stemme inni meg. Ingenting. Nei, jeg opplevde ingenting. Så når jeg gikk ned derfra igjen, så tenkte jeg, hva har jeg vært med på nå, liksom? Om kveld så var det et vitnemøte. Og da husker jeg at jeg reiste meg og sa at jeg har tatt et skritt på noe som jeg tror kan være et troskritt, sa jeg. Men jeg skjønner ikke så mye. Og hvis noen vil, så må de gjerne be for meg, for det tror jeg trenger. Så jeg tror det var viktig for meg å få bekjent at jeg var blitt kristen. Det gjorde dette vitnemøtet. Jeg tror det var her. Her tror jeg det var. Men som sagt, det var ganske annerledes. Men du som så tidlig var så reflektert og så selvbevisst og holde foredrag imot kristendom. Mm. Du må ha vært et slags prestisjenedler. Å bøye seg, gå til nadvær, vise for alle, og så fortelle at jeg har blitt en kristen. Altså. Nei, det var tenkte ikke du ikke sånn? Nei, det var ikke det. Fordi at jeg hadde enda ikke fattet hva kristendommen var for noe. Jeg hadde faktisk ikke gjort det. Dette var mer enn sånn, å bli medlem av en klubb. Nettopp. Jesusklubben. Nettopp. Vi er med, altså supporterne. Nettopp. Jeg var en av de supporterne. Du hadde skiftet lag, på en måte, eller meldt deg på laget. Ja. Så jeg husker at, og jeg mente at, jeg skjønte så lite at jeg trodde at Gud skulle være ganske fornøyd når jeg ble med på dette laget her. Nå topper han laget, liksom. Nå topper han. Det tok meg faktisk 2 år før jeg skjønte det var meg som burde være litt fornøyd. For at han helt tatt tok imot meg. Men til å begynne med så hadde jeg en sånn skråsikker tro. Og det er jo gjerne sånn, jo mindre du vet, jo mer skråsikker blir du. Jeg var mega skråsikker på den tiden der. Egil, jeg tror jeg har funnet hvor kapellet var. Tror du det? Ja. Og så var det... Dette var kapellet, du? Dette var kapellet. Ja. Se her, det er jo så trist, vet du. Jeg husker jo dette orgelet her. Jeg husker dette, så var det liksom... Dette var et fint instrument en gang. Ja da. Det? På en måte er det jo godt at ikke det er bygningene som blir det viktigste. Ja, hva? Det kan man trygt si. Det. Nei, dette var ikke noe stas. Ja, vi skal ikke måke før vi går, eller? Nei. Hva? Nei, jeg tror ikke det kommer så mange her. Du tror ikke det? Nei. Skal vi si at vi stenger for i år? Ja, jeg tror vi stenger for godt. Når jeg kom tilbake igjen, så trodde jo noen av mine orkestervenner at jeg var blitt tusset. Men, og at de vil nok gå over.
Dette fortalte du? Ja, jeg fortalte det. Jeg fortalte det. Og, kjapt og med. Jeg måtte det. Jeg visste det at hvis jeg skal overleve her som kristen, så må jeg si det. Ble den annen Rune? Ja, altså, for det at jeg var med der og tok dette standpunktet, gjorde jo også at jeg ikke bare ble kjent med Jesuslæreren, men også læreren om Jesus. Og i det møtet med det jeg lærte der, så fant jeg ikke bare en inspirasjon eller en inspirator, men jeg fant en nådig Gud. Lå det liksom i kortene at det var denne veien det kom til å gå med deg liksom uansett? Eller tenker du at hvis du ikke hadde dratt på den leiren, så kunne livet gått en helt annen vei? Det kunne det. Du hadde ikke blitt en sympatisør. For jeg var sympatisk innstilt omfor... Men den leiren var avgjørende? Ja, det var nok. Det var nok avgjørende. Jeg tror alle mennesker kommer til et punkt i livet sitt der de blir utsatt for et valg. Og det punktet kom jeg til der.